korn. Fra bondens gull til det glimrende korn. Gullimund er 5 gårder i Innherred som dyrker, maler og selger økologisk urkorn til glede for lokale trøndere og landet for øvrig. De produserer mel av høy kvalitet fra gamle kornsorter og tar med det vare på arvesølvet. Kornsorter naturlig tilpasset norske forhold og som smaker mer. Gullimund samarbeider aktivt med FoU-miljøet for å utvikle såkorn, samtidig som de driver en innovativ utforskning av bruksområder for korn med lave falltall. De ønsker å utfordre hva vi mener er dugende til å være menneskemat, og ikke bare brukes som dyrefôr, noe som er gull verdt i en tid hvor man ser hvor sårbar selvforsyningen kan være. Hei! Mitt navn er Torunn Hernes Bjerkem, og jeg er utviklingsleder i Gullimund.